Gåa foreldre. Nu sommarfritøyen stundar til, nøyti høve å komme vi en åhøyta til foreldre og bøtt å minnast til å lese i sommarfritøyen. Sommarfritøyen drikv til skolabøttene, og hun gjør okkom et kærkom i høve til å sette ferierna nyer og at njóta samverina vi bøttene okkara. Og mitt innskje at hunalig lesnaver og bøker være ein parster av sommarfritøyen. Hvor kjenner ikke kjenslene av at kvarva inn i en søvo, og at gleda seg til at halda fram vid nasta kapitlet eller nasta bok i en spennande rød. Og når det bedre omstøver å lese enn just i sommarfritøyen. Du verre suttja vi kanningar som stedfesta at leseførløgjen til bøttene og ungen delar månande i sommarfritøyene lesingen ikke vil hilden vi loika. Hesson kunne vi lattliga fyrirbyrja vi gjera lesingene stuttliga i ferien. Ikke til dømes bøttene til å teka lesingene vi i spillet, ta det færa i trampolinene, at lesa vi lommalikt i kjaltene, eller at hava en bøk vi og krabba eller smakjekta vi. Sommerløyes høyde jeg av foreldre at bøttene som enn ikke færen i skola at lesa fyrtøym. Sommarfritøyen oppløgt til nærværo, og hvor ikke bruka nærværene til gåar søver. At lesa vi badnen hever nekvar avgåar som kunne gjøre ståra mån for badnen. Omframt allar ter gåa søvnar til kanst fortelja badnen lesingen gå for malmenningen. Fløyre søver merker fløyre år, og jo oftare badne høyre fløyre år, jo betur vil badne først for at åra seg og sia fra egnon kjenslom og tankom. Nøyte sommarfritøyna til å leggja gåar venar i badne vi øyne å lesa vi songartøy. Oansett hvordan tid velja at halda sommarfrøy, ber til å gjera lesingene til part av sommarfritøyne vi et minnast til bøkjene. Til bøttene hava øysne gåar stunder i sommarfritøyne, her de sleppa fra vekjara og skolatingon, og hvor ikke nøyte en part av fritøyne til å halda lesingene vi loika vi å lesa gåar bøker. Sette tog av til å føre en tur av bøkasavnet, eller i bøkhandelen å løyte etter bøken avhavmalene til badnen. Skulle til ferast i sommar, kunne det være et husgått, et langt omkring bøk feramalet. Skulle det tidsje etter en spennende fotballstiste, eller vidtje en vekra strand, kunne de funne omkring bøk fotballspillere, eller djuraløve vid strandene. For ikke tala alle de gode bøkene som finnes sjøranere, forelskelse, gandakallar, eventur, gator, djuraløy, fløgg, spøkelsesøver og mengt anna. Endamålet vi lesa i sommarfritøyen ikke at bøttene skulle hava skolating vi i sommarfri. Heldur hetta gåråa til bøttene og til vaksne at halda lesingene vi luika så det ikke drakna atter i sommarfritøyen. Vi vån et fralukt sommar vi nekvån gåan søvn.